som går I etter den. Leo Ivarsson, gamle god PV-en der. Sander Eggsvik som kom med seg frisk pust inn I en av klassen I midten av sesongen da, som har føringen over der foran Ruben Meisale. Og Ivarsson følger greit, da går Meisale I alternativ, da Leo Ivarsson opp på en annen da. Jeg har noen meter frem til Sander Eggsvik. Sande fram til første plassering og åpner på en her på 42.34 Leo Ivarsson den som følger nærmest da men det blir avstander I dette heatet her Eggsvik på 1.16.40 Brave kul nå venter med alternativt siste runde skal vi se hva Leo Ivarsson gjør han venter også Meisal ligger der på en tredje han litt på første runde kom vi frem med passering 1 runde 1 nå på Sander Eggsvik venstre I de som kjører I Eggsvik-familien Skal vi se, det stod 49 et eller annet før klokka ble borte her. 49.98. Går I alternativen der, Sander. Kommer greit ut igjen, Leo Ivarsson skal jo også inn. Greier du å holde Meisal bak deg? Ja, det greier svenske Ivarsson å gjøre. Med 3 svensker I denne klassen her på denne runden. En unge her Eggsvik, dette her meget bra det, da Sander Eggsvik inn på 2.27.62 da. Ivarsson, Meisal. Leo Ivarsson får 2.33.77 og Ruben Meisal 2.35.63.